Velkommen. Vi skal i denne filmen prøve å oppsummere noen av de reglene vi har lært. En del har vært repetisjon fra R1. Vi skal i tillegg utvide de til å gjelde i tre dimensjoner. Det betyr at vi tar med denne Z-koordinaten. Og med et tredimensjonalt koordinatsystem, skal jeg prøve å tegne en liten tegning av det, så var det jo slik at vi hadde en Z-akse i tillegg til de to andre aksene vi er vant til å bruke fra før. Da kunne det ligge vektorer og punkter ut i rommet. Det er litt vanskelig å tegne, men vi tenker oss da at den vektoren her peker ut i rommet slik, sånn at det punktet her, det kan da være gitt ved x, y, z slik, så har vi fortsatt origo i sentrum her sånn. Ok, det første vi lærte her var jo også å skrive vektorer på det som kalles med vektorkoordinater, eller på koordinatform. Og hvis vi da for eksempel skal skrive OP-vektor, som vi har her oppe, den blå, så husker vi at det kan skrives med firkantparentes, og så x, y, z. Så vi bare skiller koordinatene fra hverandre med komma, så har vi disse firkantparentesene. Et punkt der vi har vanlige parentes rundt. Alle vektorer, de kan skrives som summen av enhetsvektorer, og da husker vi at langs alle akser så kunne vi plassere noe som kalles for enhetsvektorer, og de var, en enhetsvektor var en enhet lang, og var parallell med aksen. Så OP-vektoren kan også skrives som en sum av enhetsvektorer, x ganget med enhetsvektor i x-retning pluss y ganget enhetsvektor i y-retning pluss da z ganget enhetsvektor i z-retning, slik. Ja. Vi lærte også at vi kan addere addisjon av vektorer, og da kan vi jo tenke oss at vi har to vektorer. Den ene er x1, y1, z1. Hvis vi da skal summere den med en annen vektor på koordinatform, for eksempel x2, y2, z2, så gjorde vi det rett og slett ved å legge sammen koordinat for koordinat, slik at x1 adderes med x2, da er da det nye x-koordinaten, og tilsvarende y1 adderes med y2, da har vi y-koordinaten, og z1 adderes med z2, slik. Så vi kan bare legge sammen koordinat for koordinat. Tilsvarende har vi med subtraksjon, det blir akkurat likt, bare med et litt annet fortegn. Vi ser, da får vi x1, y1, z1 minus x2, y2, z2, slik. Da tar vi x1 minus x2 som den ene koordinaten, y1 minus y2, og til slutt z1 minus z2. Det er subtraksjon. Vi kan også ta og gange inn et tall med en vektor, multiplikasjon. Se, oi, det er ikke så veldig pent. Prøv igjen. Multiplikasjon.
av en, et tall med en vektor. Så hvis vi har et tall t, og det skal ganges med en vektor x1, y1, z1, lik, så ganger vi bare tallet inn med hver enkel koordinat, slik at vi får resultatet t ganget med x1, t ganget med y1, og t ganget med z1, slik. Så slik kan vi da multiplisere et tall med en vektor. Vi så også at vi kunne ha finne en vektor mellom to punkter. Vektor mellom to punkter. Og hvis da det ene punktet, hvis vi kaller punkt A for x1, y1, z1, og så kan vi ha et punkt til, et punkt B, som er x2, y2, z2. Da kan vi lage oss en vektor som går fra punkt A til punkt B, en AB-vektor. Og den vil da være altså vektordifferansen mellom punkt A, posisjonsvektoren til punkt A og punkt B. Og her tar vi da x2 minus x1. Legg merke til at det er ikke x1 minus x2, men det er x2 minus x1. Så det er litt annerledes enn ved vanlig subtraksjon her. Sånn. Y2 minus y1, z2 minus z1. Slik. Så her bruker vi posisjonsvektor, OA-vektor og OB-vektor, fordi de har samme vektorkoordinater som punktene. Ja. Ok, la oss gå litt videre. Nå har vi snakket om posisjonsvektoren, så jeg kan bare kan skrive opp den også. Posisjonsvektor, den er litt viktig. Posisjonsvektoren, det er altså vektoren som går mellom et punkt origo, og origo har koordinatene 0, 0, 0, og så går den til et punkt P, med koordinatene x, y, z, runde parenteser, siden det er et punkt. Da har vi det som kalles for posisjonsvektoren, og det er vektoren som går fra origo og ut til punktet P, og den har vektorkoordinatene x, y, z, så altså de samme koordinatene som punktet P. Og den kalles da for posisjonsvektor. Ja. Så hadde vi om noe som heter skalarprodukt. Og et skalarprodukt kalles ofte for et prikkprodukt. Og resultatet av et skalarprodukt, eller prikkprodukt, det er en skalar, altså et tall. Og på koordinatform, hvis vi da skal prikke eller ta skalarproduktet av to vektorer, for eksempel x1, y1, z1, skal det prikkes med en annen vektor, x2, y2, z2, så gjør vi det ved å ta x1 ganget med x2 pluss y1 ganget med y2 pluss z1 ganget med z2. Ikke noe parentes, ingenting, fordi resultatet av dette er et tall. Og kan også minne om at skalarproduktet av
to vektorer som står vinkelrett på hverandre, det vil være null. Og det brukes også til å sjekke om to vektorer er ortogonale, som det heter. Vi kan også finne ut hva lengden av en vektor er. Lengden av en vektor. X, Y, Z. Vi skal finne ut hva lengden av vektoren X, Y, Z er. Skrives det sånn, sånn absoluttverditegn. Lengden av vektoren X, Y, Z, så må vi huske en sånn strek på begge sider her. Det finner vi ut ved å ta kvadratrota av den ene koordinaten i annen, pluss den andre koordinaten, y-koordinaten i annen, pluss z i annen. Så x i annen pluss y i annen pluss z i annen, og så kvadratrota det. Da finner vi ut hvor lang en vektor er. Vi kan også finne ut hva vinkelen mellom to vektorer er. Og da skriver jeg bare opp uttrykket. Så henviser jeg bare til den filmen som tar for seg det. Og hvis vi ønsker å finne ut vinkelen mellom to vektorer, den vinkelen den vil alltid være mellom 0-180 grader. Så da har vi et uttrykk for cosinus alfa. Det får vi hvis vi tar prikkproduktet mellom to vektorer, x1, y1, z1, og den andre vektoren, x2, y2, z2. Sånn. Og så må da dette deles på lengdene multiplisert med hverandre. Så da får vi da rota av x1 i annen pluss x2, y2 i annen pluss z2. Nei, nå ble det rot her. Vi prøver igjen til. Det. X1 i annen pluss y1 i annen pluss z1 i annen. Og så kvadratrot av det. Og det skal ganges med lengden av den andre vektoren. X2 i annen pluss y2 i annen pluss z2 i annen. Ja, det ble et litt langt uttrykk der, men hvis man på en måte følger denne fremgangsmåten ganske blindt, så kommer man frem til riktig svar på det. Denne formelen her tar jo, kan man nevne det, utgangspunkt i skalarproduktet av to vektorer ved at vi tar lengden av den ene vektoren ganget lengden av den andre vektoren ganget med cosinus til vinkelen mellom de, og så snur man på det, og så får man det uttrykket her, og så setter man inn da vektorene på koordinatform. Det var vinkelen mellom to vektorer. Da begynner vi å nærme oss slutten. Vi har også lært hvordan vi kan finne avstand mellom to punkter. Og siden vi nå har med z-koordinater, så kan vi også si at da kan vi finne avstand mellom to punkter i rommet. Tidligere har vi funnet avstand mellom to punkter i xy-planet, da. Men prinsippet er jo det samme. Og hvis de to punktene her er gitt med punkt A, som er x1, y1,
sett 1. Og det andre punktet er x2, y2, z2, slik. Da har vi jo at AB-vektoren, den kan vi jo regne ut ganske enkelt ved å ta x2 minus x1, y2 minus y1, og til slutt z2 minus z1, slik. Da har vi jo AB-vektor, og da er avstanden d mellom disse to punktene gitt ved faktisk bare lengden av AB-vektor, som da er rota av den ene koordinaten i annen. Da ser vi at det er jo x2 minus x1 i annen, pluss den andre koordinaten i annen, den er jo y2 minus y1 i annen, og den siste koordinaten, z2 minus z1 i annen, slik, og så tar vi kvadratrota over hele greia til slutt. Og da har vi altså avstand mellom to punkter i rommet. Helt til slutt, bare nevne helt nederst i hjørnet her, at vi kan sjekke om to vektorer, for eksempel A-vektor, er ortogonal eller vinkelrett med en annen vektor. Dersom skalarproduktet er null, altså A-vektor prikk B-vektor er lik null. Og vi kan også sjekke om to vektorer, A-vektor, er parallell med B-vektor ved å se om A-vektor er lik et tall ganget med B-vektor. For hvis vi tar B-vektor og ganger med et tall, et reelt tall, så vil vi ikke endre på retningen. Den vil fortsatt ha samme retning, men vi kan endre på retningen. Så den kan godt peke motsatt vei. Det er litt avhengig om t er større eller mindre enn null, men vi vil alltid kunne sjekke om to vektorer er parallelle hvis vi kan ta den ene vektoren og gange med tall og få den andre vektoren. Ja, det var vel oppsummert så langt vi har kommet nå.